Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er det mandag, og vi er tilbake med Skywars på kanalen. Det er forresten en serie som tar veldig, veldig godt av på kanalen min, som jeg får ekstremt bra respons fra deres serier. Så derfor gir det meg veldig mye motivasjon og inspirasjon til å lage enda flere videoer med Skywars. Så vi er rett og slett inne på Hypixel her nå. Vi skal rett og slett bare springe til play her nå, og så skal vi hoppe rett inn i solo med Insane Mode. Ok, skal vi se her nå. Skywars, Insane Mode, vi har kittet Hunter som inkluderer en bue og 10 piler. Så starter vi nå her rett i gamet. Skal vi se her nå, se om vi får noe bra, og vi får noe kjempebra her med eneste gang. Det er supert, skal vi se. Du, nei. Ah, han klarte å komme seg til midten før jeg fikk token. Før jeg fikk ta han, blir riktig å si. Skal vi se her nå, vi skal få tak oss en del ting. Han fikk ikke noe armor, men han får det særlig det beste i midten. Forhåpentligvis er det ikke sånn super dype bra. Det er bare det jeg håper på. Oi, shit. Nei, au. Ok, tenk at vi tar noen fire resistance, tenker jeg vi tar. Skal vi se her nå, han er kompisen min på siden her, han har sikker noen snøballer, skulle akkurat å si. Skal vi se kompis, det synes jeg det var så veldig lurt å gjøre, for jeg har en del piler. Og dem vil jeg gjerne få bruk på deg. Skal vi se om du ser meg nå. Det er jo så meg nå, ja. Skal vi se her nå, vi bare være sikker på at han ikke ser meg. Au, ei, ikke skyt meg ut. Din lille luring, skal vi se, jeg skal prøve å ta han. Ok, au, ok, nå kommer ikke noe videre med å slå meg videre bortover der. Altså, jeg har en bue, altså. Så det er bare å prøve deg, kompis, kom igjen da. Ok, skal vi se, han må jo gå ut, og sånn, der kom han, vet du. Med fire resistance og hele pakka. Skal vi se, der kan vi ikke ha noe av, vet du. Nå er jeg på døve her også. Skal vi se her nå, nå må jeg prøve i hvert fall å gjøre noe smart. Jeg vet ikke hva som kan være det smarteste å gjøre nå, egentlig. For at jeg har han her er jo under meg. Skal vi se, han her smekker meg ned på noen par hitter ned, vet du. Skal vi se om nå, jeg har gjerne ikke lyst at du skal være her nå, kompis. Jeg har gjerne lyst at du ikke skal være her. Skal vi se, hva skal vi gjøre nå? Vi har burn to split. Skal vi se her nå. Kom igjen, kompis. Du skal ikke få til å komme over. Ok, han her hadde... Åh, han hadde veldig mye sånn syrke på skjønnen. Fire XP 2 og... Ok. Og han hadde en del piler også da, herregud. Ikke snakk om det, han hadde kjempe mange piler, han tok fram på andre siden også. Protection Ive, men hvorfor slo han meg, eller hvorfor... Jeg skjønner ikke, ok. Hva setter vi for token? Herregud, det har vært veldig intensivt. Jeg har vært veldig still der, for det har vært veldig, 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 veldig spennende å se hva som egentlig skjedde. Skal vi se her nå. Den kan jeg egentlig ha. Sway Potion, ok. Supert, vi bare springer etter midten min og begynner å fighte mot andre spillere. Jeg er litt usikker på å se, jeg tror kanskje jeg stikker over til å se på hva han fikk i kistene sine, for jeg tror ikke han så oss veldig mye godt i dem. Han kunne i hvert fall ha på seg en del armor i stedet for å på rusha. Selvfølgelig så har han tatt meg ut. Det tror jeg han har klart å gjort, hvis han ikke har, se her, han har fått en ganske god del med diverse stash. Skal vi se her nå, skal vi se her nå, ikke med kiste her nei. Var det en boot som gikk forbi her nå? Der var det, vet du, herlig. Skal vi se her nå, nå bare springer vi etter midten, og så ser vi kanskje gode saker vi kan finne inne her. Oh damn. Skal vi se her nå. Du kompis, du lever litt sånn farlig nå. Skal vi se her nå, jeg kan ta poison på han. Jeg kan ikke gjøre så veldig stort på det. Jeg har fire resistance til 100 her også. Så han her er vel god som døde han akkurat nå. Han fikk ikke så veldig mye damage på meg. Så det er supert. Skal vi se, han hadde vel ikke noe bedre sverd, tror jeg. Ser ikke sånn ut. Ja, da blir det vel egentlig bare å vente til hvis det skal komme noen andre folk her nå. Skal vi se her nå. Vi har protection 9 på den. Har noe bedre boots, han hadde ikke det, tror jeg.
Kanskje vi får organisere litt av en kiste her da, mens vi bare har litt overblikk over på hvem som kommer og ikke kommer. En timetable, det kan jeg få godt bruk av. Bare satt på det her. Snowballs, vet jeg meg litt på treng. Jeg ikke så veldig interessert i det heller. Stig kan jeg ha. Pover3bue. Du kompis, du. Herregud, Pover3bue. Du stikker ikke fra meg nå, ass. Vi har en del stik. Oliver Chanting kan man også bruke. Nå er jeg så veldig observert på om det kommer flere folk at med her, eller liksom tema. Kan vi se her nå, for å se litt av pilene vi har. Fire Resistance, det kan vi egentlig bare drikke opp nå. Det bare en spill igjen nå, så jeg tror det egentlig her skal bli ganske lett match, hvis den ikke har noen andre planer han. Poison. Jeg tar med faktisk vannbøtta for sikkerhets skyld. Jeg har en liten idé på hva og hvordan jeg kan bruke den. Men skal vi se nå, skal vi se om vi finner han her kompisen vår da. Som er sisten, var han som pika der, det var ikke han sikkert ikke. Skal vi se nå, litt mer spenn på å se om vi finner sånne gode saker oppe her, for jeg har ikke vært på toppen av den plassen her. Så det kan være altså at det er noen gode ting som er oppi her. Litt usikker, men jeg girer på å se. Nå ser jeg også en kompisen min som er nede på der også. Kjester min refilled med en ting der. Power V-bue. Og en del piler. Supert. Skal vi se om vi finner protection i chestplate. Det finner vi ikke. Vi finner andre gode snacks. Liten stil. Jeg tror vi er egentlig ganske redende. Det tror jeg. Skal vi se her nå, vi har to enderpøls. Jeg bruker den bare for å komme ned dit. Advarer han at nå er jeg her. Kompis, jeg er her nå. Jeg er her, kompis. Skal vi se om vi får lov til å drepe den bare med å bruke poison da. Der, sånn. Nå fikk jeg poison han. Skal vi se at nå skal du sikkert stikke av det. Du skal sikkert stikke av det opp det der. Og der at du, ok, ja. Skal vi se, får vi til å gi den her? Ja, på sånn kjør, det var ikke noe lurt. Det var ikke noe lurt. Skal vi se, ok, du har pillet du også. 5 sekunder til. Ok, men nå sa at vi vant her med 4 kills, supert. Det var ikke veldig vanskelig å ta ut den her, men i alle fall, jeg er klar for å deale med et nytt game. Så jeg tenker at kanskje jeg skal lage denne videoen her litt lengre, siden jeg har såpass god tid. Nå er det søndag. Og jeg tror jeg har såpass god til at jeg kan la denne videoen lengre og prøve i hvert fall det beste å lage en i hvert fall litt annet bedre enn enkelte Skybros game jeg har laget. Så det her kan bli veldig artig å redigere etterpå, men vi kjører på og ser om vi har noen nye konkurrenter som vi kan deale med. Skal vi se her nå, for en del fint gear, det er supert, fire resistance, andre ting, fikk vi noe sverd, hva er det sånn til at du får et sverd da? Herregud, livet mitt er jo basert på en sverd. Sånn, supert. Supert. Den der. Au, nå er det noen her, kanskje? I'm not quite sure, really. But I think, no, I don't think so. Skal vi se her da. Du skjønner videre sikkert. Jeg skal få la dere fighte. Bare kjør på, jeg skal få la dere fighte med hverandre. Jeg skal la dere fighte. Eller så... Adexio, han her tror jeg er norsk. Han her, kisen, tror jeg er norsk. Hva er så heller kult om han kanskje har sett på navnet, da. Det var kjempekult om han gjort. Oi, du har jo en kjent av bøde. Med power 1, mest sannsynlig. Da tok vi han. Skal vi se om kompisen vår på andre siden her nå. Han har også en kjent av bøde. Oi, au. Voilà. Hopper bare over her, au, så klarte han akkurat. Han er så heldig, han er så heldig med det der, altså. Der var han kjempeheldig, jo. Der var han heldig, altså. Akkurat skjøpt pila, så hoppet jeg rett over, så klarte han akkurat å skyde den til, nok til å skyde den til. Der var han heldig, ok. Vi bare hopper rett på en ny match. Denne matchen skal vi i alle fall vinne, skal vi se her nå. Tar de tingene her, stikk bare rett ned undergrunnen her. Tar chestplate, regeneration. Poison, herlig, fullt nesten, diamond gear, super kult, vi rusher rett over til kompisen vår på andre siden her. Herregud, jeg er så spent altså, skjer nå, hva slags utfordringer har du lyst til å gi meg? Nå, kompis? Kan vi se da, hvis du gjør sånn her sånn. Sånn der. Og slapp ned en poison her, så vil du bli poisonet. Jeg tar regeneration bare for å være sikker.
tok en del kombits på deg. Forhåpentligvis dør du nå. Det gjør du. Supert. Han har faktisk en PV3-bø. Oh, wow. Med proks... Oh, damn. Han her hadde jo egentlig ganske mye kraftige og bra ting, da. Ah, nei, men Silly. Vi klarte å få ta han. Det supert. Skal vi se her nå om det Daredevil-en her. Helt på. Au. Oh, ok. Prøv å se på noe. Ah, så legger han. Han legger jo til. Det blir litt vanskeligere. Skal vi se om vi får ta ut den her nå. Han har sprønnet fort også, Jorn. Han har sprønnet fort også. Skal vi se her nå om vi får se om vi prøver å komme oss til midten og prøve på litt fighting her. Bare stikk litt av her nå så ikke jeg blir kjøttende av noe unødvendige snøballer eller noe sånt. Prøver vi å challenge seg borte her, ass. Oi, sånn jeg kanskje så meg. Litt usikker, ser man så meg ikke. Hva skjer da? Grepa fight. Åh, jeg vant allerede. Jesus, jeg fikk ikke komme meg til midten i gang, altså. Ok, ja. Nei, men... For et raskt game. Supert. Nei, men da... Enkelt. Da vant vi igjen. Supert. Vi hopper bare rett inn i et nytt match. En ny match, vi. Vi prøver på nytt en aller siste gang, i alle fall på Hypixel, så hopper vi rett over til Hive etterpå og prøver et game der. Skal vi se her nå. Sånn, hopper bare rett over hit, hvor vi får en del bedre ting. Dismisser vi bare den her. Sånn. Jeg ser tett at de har gjort det sånn at vi fjerner blokken her, altså det tett. Det synes jeg ikke kult. Skal vi se, det på V3, og vi får så bra bua noen gang. Skal vi se her nå. Nå kaller jeg litt inn for at jeg vil fighte. Det er jo med Unbreaking X. Vil jeg si at vi har den sånn uendelig da? Det har vært stille da. Hvis den har vært sånn uendelig... Det er sikkert du... Ah, hvor kult. Den har Unbreaking 10 liksom. Ok, men det er jo egentlig ganske kult da. Skal vi se her nå. Oi. Water, nei! Det er ikke det... Åh, herregud, ikke dytt meg ut! Jesus. Skal vi se her nå. Å lage seg sånn der, det tror jeg ikke lykkes i dag. Du legger backet ikke nå, altså. Det gjør ikke du. Da får du en sint nordavind på døra. Da tror jeg nordavind stepper opp gamet sitt og blir en storm. Åh, Jesus. Stormvind. Nordastormen. Nordastormen, det liksom. Skal vi se her da. Kjempe til, tenkte vi. Vi har faktisk nok til ting til å enchante. Jeg er egentlig ikke så veldig supergira på å enchante ting, men jeg kan bare enchante med chestplate min, så jeg ser litt sånn kulere ut. Basically, så ser jeg at jeg er litt mye bedre rundt enn det jeg egentlig er. Bare for å tulle med folk. Skal vi se her da. Så vi prøver i alle fall å hoppe rett over her nå, for å komme oss til midten, for nå er jeg veldig keen på å challenge. Og jeg har jo en del lava buckets. Jeg har Fire Resistance 2 i en evighet, ser du som. Det er supert. Her er det Speed 2. Jeg skal bruke den. Jeg skal få den til bra nytte. Så hvis jeg har den her i det uendelige, så kan jeg egentlig bare plassere lava buckets overalt her. Da bestemmer jeg at jeg plasserer lava buckets overalt. Jeg tror ikke at hvis jeg har unlimited dem. Og så vil jeg prøve å fight meg, eller? Vil jeg prøve å fight meg? Det går ikke, for jeg er inne i lavaen. Så det går nok ikke nei. Så det går nok dessverre ikke nei, kompis. Du glemte chestplaten da. Den tar jeg. Jeg er sånn lavamann nå, ser du ikke det? Skal vi se her nå. Om vi ser noen fiender, vi har dem der altså. Skal vi se. Oi, nå fikk du også sånn fire resistant ting. Ok. Det er ikke så veldig kult, selv for min del. Skal vi se om du har lyst til å komme hit da. Nå vil vi generate noe, kanskje. 2. Ok, han ser jo at jeg har litt liv igjen da. Vi tok igjen akkurat! Halv liv igjen! Og vi tok igjen! Halv liv igjen! Vi tok igjen! Åh, Jesus! Vi har halv liv igjen! Åh, seriøst, det her går ikke. Her. Nei, ikke gjør det der. Please.
Gud, Jesus, vær snill, ikke nå, ikke nå. Blokk meg inn, blokk meg inn. Vær så snill, jeg trenger liv. Jeg trenger liv. Sharpness 1, sharpness 2, derfor tok han så veldig mye damage av meg. Protector plus 1, protection 3, åh, har vi en, åh, herregud. Hvorfor enchant han ikke når han teaser jeg bare? Hvorfor enchant han ikke når han teaser jeg bare? Ok, skal vi se nå. Nå må vi være veldig forsiktig her nå med hva vi hiver i lavaen. Helmet, det har vi ikke så veldig masse av. Dette er speed, poison. Jeg tror ikke vi får bruke av poison. Speed kan vi få bruke av nå. Resten av det her har vi egentlig. Skal vi se, poison, poison. Vi kommer ikke til å få bruke for det. Trust me. Der, bottle chatting, snowball. Nå kaster jeg frem meg skissplaten, men det går fint. Åh, protection 9. Åh, nice. Med en god del andre ting, og TNT, og blaze, og hele sulamitten. Åh, det kan jo egentlig love ganske godt, det her. Det her tror jeg kan love ganske godt. Skal vi se her nå. Arrowsen skal ned i her. Jeg vil ikke ha rod akkurat nå. Der. Og der og der, med at vi lade dem. Og så er det egentlig bare å komme seg rett ut. Helt og slett. For nå er jeg spent hvordan dere er kompisen vår, se. Han står der, vi må se han. Får vi noen MLG-shots på den nå? 1, 2... Skal vi se, har vi for resistance? Vi har det, helt ærlig, liksom. Altså, jeg er lavamann. Hva har jeg flyttet for, liksom? Hva har jeg flyttet for? Vet du, vi gjør det her også. Vi skjønner, vi blokker for deg, vi blokker for deg. Fordi nå, kompis, går du i lyfta og... Åh, vi vant her. Han ble blastet på lyfta, han. Akkurat det. Åh, hvor bra, han trodde han hadde sjanse en gang hele tatt, GG. Så det er supert. Nei, det er supert. Vet du, jeg må si tusen takk for å se videoen her. Beklager for at det ikke ble noe Hive, men alle sammen på... Jeg hadde en video hvor jeg spurte Hypixel eller Hive, så alle kommentarene sa at Hypixel var best. 80-90% sa at Hypixel var best. Så derfor tar jeg meg bare Hypixel i dag, så derfor må jeg si tusen takk for å se videoen her. Gjerne kommenter, trykk på like, kommenter, abonner, så snakkes vi i morgen med en ny video. Så får du ha en riktig flott dag videre, så snakkes vi i morgen, ok? Hold on.